Velkommen tilbake. Det 14. desember, og tid for kapittel 14 av Snesøstra. Hver vinter ble det lagd skøytebane på den lille plaskedammen i byparken, og her var det Hedvig og jeg hadde avtalt å møte hverandre. Det skumret da jeg kom dit, lyset var blått, og store gulle gatelys ble tent langs kanten av banen. Den så ut som en gul, rund planet midt i alt det blå. Jeg så Hedvig lenge før hun så meg. Hun hadde hele banen for seg selv. Jeg kunne høre hvordan skøytene svisja når hun suste fra den ene enden til den andre. Hun var helt stødig og beveget seg uten at det så ut som hun brukte krefter i det hele tatt. Hun tok sats og hoppet over isen, så landet hun like trygt på beina. Der tok hun 2 skøytetak til før hun begynte å snurre i en piruett. Rundt og rundt, uten å bli svimmel. Rundt og rundt, en fregnete snurrebass i rød kåpe. Så oppdaget hun meg og lyste opp. Julian! Hun sklei bortover og bråstanset rett foran meg. Har du med skøyter, sa hun. Ja, sa jeg, men jeg ikke så flink som deg akkurat. Men du god til å svømme da. Jeg satte opp meg på en benk og snørte på meg skøytene mine. Det var et par svarte hockeyskøyter som mamma hadde kjøpt på et loppemarked. De var litt vid, samtidig som de klemte litt mot tærne. Jeg hadde egentlig aldri likt skøyter noe særlig. Hedvig tok handa mi og dro meg med ut på isen. Kom igjen, du vil ikke dette. Jeg var stiv som en stokk. For hver eneste lille hump i isen ble jeg reddere for å dette. Du må slappe av, sa Hedvig, du må stole på meg. Ja, sa jeg. Og jeg prøvde virkelig. Langsomt ble det lettere, for jeg kjente jo at hun passet på. Hver gang jeg kom ut av balanse, så tok hun et ekstra godt tak i meg. Du klarer det, sa Hedvig. Etterpå satte vi oss på benken. Jeg kikket bort på Hedvig. Hun var rød i kinnene. Øynene lo. Men selv om hun var så glad, og selv om jeg visste det antagelig kom til å ødelegge den fine stunden, så klarte jeg rett og slett ikke la være å spørre om Henrik. Jeg har sett nøkkelmannen, sa jeg, enda en gang. Nøkkelmannen? Han som var utenfor huset ditt. Hedvig snudde seg bort fra meg og stirret ned på skøytetuppene sine. Dunket den ene litt i bakken. Skal vi stå mer, sa hun, eller må du kanskje hjem snart? Jeg har funnet ut at han heter Henrik, sa jeg. Da skvatt hun. Henrik, mumlet hun. Jeg synes du skal si hvem han er og hvorfor du er redd for han. Hun fortsatte å stirre på skøytene sine. Først klarte hun visst ikke å svare, men så snudde hun seg endelig mot meg. Jeg er ikke redd for han. Det er helt sant. Nei, men hva er det da? Jeg kan ikke snakke om det enda, sa Olaf, men jeg håper vi kan være venner likevel. Vi er jo venner uansett, men jeg skjønner bare ikke hvorfor du ikke kan snakke om det. Det er ikke alt du vil fortelle meg om heller, sa Hedvig. Det er det vel, sa jeg. Jeg har jo ingen hemmeligheter. Du har nesten ikke sagt noen ting om søstra di for eksempel, men jeg maser ikke likevel. Det er bare ikke alt man kan fortelle hverandre sånn helt med det samme. Plutselig fikk jeg klump i halsen. Hun hadde jo rett. Hedvig var grei som ikke maste om Juni. Jeg kan vente til du er klar, sa Hedvig, men jeg vil veldig gjerne høre om henne når du er klar. Jeg trakk pusten. Og hvis jeg er klar da? Nå? Ja, nå. Da har jeg all tid i verden til å høre på deg. På skolen var det flere av lærerne som spurte om jeg ville snakke om det som hadde skjedd, men hver gang jeg prøvde ble jeg stum. Det kjentes ikke som om det var så viktig å fortelle, eller riktig, og dessuten visste alle der hvem Juni var, og det gjorde det ekstra vanskelig, tror jeg. Hedvig hadde aldri truffet Juni. Hun hadde aldri truffet familien min, og for noen dager siden hadde hun aldri truffet meg heller, men likevel, eller kanskje akkurat derfor, var det ingen andre jeg kunne tenke meg å fortelle alt til enn hun. Plutselig var det som om ordene liksom stablet seg opp inni meg, som om de måtte ut. Og så fortalte jeg Hedvig om Juni, om søstra mi. Juni som hadde vært den gladeste jeg kjente, søstra mi som lo høyere enn noen andre, som alltid var morsom og litt vill. Som vokste kjempefort og som snart var like lang som pappa. Høy, mørk og bråkat. Som lot meg sove inntil henne om natta når jeg hadde hatt mareritt. Og rusket meg i håret og sa at ingenting ondt kunne skje. Men noe ondt hadde skjedd, og jeg forstod ikke hvordan. Juni hadde plutselig blitt stillere. Hun lo ikke lenger så ofte. Hun sluttet å bråke. Hun sluttet å være morsom.
Og når jeg krøp opp i senga hennes om natta, så vrei hun seg vekk og ba meg om å gå. Var hun syk? Spurte Hedvig. Nei, sa jeg. Det var ikke en sånn slags vanlig sykdom som influensa eller noe. Det var en slags tristhet. Jeg fortalte videre. Juni klarte ikke å gå på skolen lenger, men ble liggende hjemme. Mamma og pappa ble også stillere og stillere, for ingen visste hva de skulle gjøre. Og Juni, som hele tiden hadde vokst så fort, begynte på en måte å krympe. Hun lå der i senga og ble tynnere og tynnere, for hun var så trist at hun ikke orket å spise. Alt dette fortalte jeg til Hedvig. Men så måtte jeg ta en pause, for nå kom det fæleste av alt. Hedvig tok handa mi. Jeg tror hun så hvor vondt det var, men godt også, for jeg hadde aldri fortalt noen om det her før, om sommeren da Juni døde. Til slutt var hun så tynn at hun ble lagt inn på sykehus. Men det var vel bra, da fikk hun jo hjelp. Hedvig klemte handa mi. Jeg måtte trekke pusten fort et par ganger før jeg fortsatte. Nei, for på sykehuset ble hun bare enda dårligere, sa jeg. Hun fikk lungebetennelse, og hun var jo så tynn allerede. Og så da, hvisket Hedvig. Og så døde hun bare. Det skulle jo ikke skje. Sykehuset sa at sånt ikke skjer. Mamma og pappa sa at sånt ikke skjer, men det skjedde likevel. Juni, storesøstera mi, hun døde. Jeg kjente at det rant noe varmt nedover kinnene mine og snudde meg vekk så Hedvig ikke skulle se det. Men hun slapp handa mi og slo i stedet begge armene rundt meg. Å, Julian, sa hun bare. Hun trykket kinnet sitt mot mitt, og jeg kunne kjenne at tårene hennes blandet seg med mine. Vi satt bare sånn, helt stille, en god stund. Så slapp vi hverandre. Hun tok av seg votten og tørket kinnene sine, og så mine. Handa hennes var varm. Tårer er også vann, sa hun, og vann kan bli til sne. Jeg vet ikke om det var meningen at det skulle trøste meg, men det var i alle fall fint sagt. Hvordan er det nå da, sa Hedvig. Nå, sa jeg. Hvordan går det hjemme hos deg? Ja, alt er bare så stille hele tiden. Og det virker ikke som om mamma og pappa har tenkt at vi skal feire jul. Jeg tror de har glemt hvordan man gjør det. Men det må dere jo, sa Hedvig. Jul må man feire. Jeg vet ikke, sa jeg. Du sa at Juni pleide å være så glad, sa Hedvig. Ja, før hun ble trist. Hun var den gladeste jeg kjente. Men det har de visst også glemt. Hedvig tok handa mi og klemte den litt. Da er det bra de har deg, Julian. Hva du mener? Du kan vise dem det. Du kan få dem til å huske den glade Juni. Det var det 14. kapitlet. Kom tilbake i morgen, så får du kapittel 15.